jeg var så full av hat at jeg kunne drepe hver eneste tysker og russer og rumener og polakk som kom i min vei. Det brant en ild i meg som bare ikke kan forklares. Du vet, hvis du får kreft, så dør du. Og det er enkelt og greit. Sånn er livet. En gang er det slutt, enten sånn eller sånn. Men hatet dør du ikke av, men det er sjela di som dør. Du går omkring som et levende lik. Sidi Deutsch hører til et av de folkeslaga som har blitt forfølgde og utsette for massakrer i mange hundre år. Sidi er jøde. Hun ble født i Polen i 1918, men tilbrakte størstedelen av barndommen i Romania. I dag pendler hun mellom Norge og Israel. I Romania bodde Sidi og familien i områder med mange jøder. Antisemittisme og jødehat var svært utbreid i Europa, også under Sidis oppvekst. Disse holdningene fikk hun oppleve fra hun var lita. Ja, så lenge jeg var i gaten, og vi lekte bare jødebarn sammen, da var det ganske greit. Men så begynte jeg på skolen, og det var mange av barnene rumenerbarn og tyske barn. Og det var der problemet begynte. Det var der. De skulle ikke ta den jødejenten i hånden, for hun var en Jesu morder. Så det fikk jeg kjenne fra jeg var ganske liten, at jeg var annerledes, og det var noe i veien med meg. Men jeg begrep jo ingenting, for jeg har jo aldri hørt noe om Jesus, og visste ingenting om han. Antisemittismen, den var planta i dem fra de var ganske små. Jøder, det var noen pakk, og de skulle man bare hata og sky. Så slik var barndommen min. Og jeg husker så godt hvordan det var at de passte meg opp utenfor skolen og ga meg juling. Men så var det en dag at hele klassen var samlet, de hadde avtalt. De gikk der i kroken og kviskra, og jeg visste ikke hva de hadde på det. Men med det samme jeg kom ut av skoleporten, så var hele klassen bak meg. Da skulle de ta meg. Bak deg hva? De løp. De løp bak meg. Altså, med samme kom ut, så laget de en hel gruppe, og så sprang de etter meg. Og inntil i dag, og det er jo 60 år senere, kan jeg høre i ørene den støvletrampingen, for de gikk med sånne snøresko, disse jentene, den gangen. Og den trampingen den hører jeg inntil i dag, hvis jeg sitter stille og tenker på den tildragelsen. Og heldigvis så kom det ei venninne til min eldste søster imot meg. Og hun fanget meg opp. Ellers så hadde de lynsjet meg. Så det er mange minner jeg har, sånne som ikke er akkurat så godt å huske. 300 år etter at jøden Jesus Kristus hadde levd i Israel, ble hans tilhengere kanskje jødenes verste fiende. Den første antijødelova vi vet om ble vedtatt 2 år etter at kristendommen ble statsreligion i Romerriket i år 313. De kristne som sjølve var blitt forfølgd og tyrannisert, hadde nå blitt akseptert og fått makt og innflytelse i samfunnet. De begynte sjølve å forfølge jødene. Jødene ble brende dersom de fortalte om sin tro til andre. Gudsmordere, Kristusmordere og en uhellig kult var karakteristikken av jødene. De ble senere også skylda for at de drap kristne barn og drakk blodet deres. Slik ble også situasjonen i resten av Europa, og dette jødehatet eksisterte i varierende grad helt fram til etter andre verdenskrig. Årsakene var mange,
misunnelse, rasehat, fremmedfrykt og religiøs fanatisme. Og prestene sto gjerne i spissen for trakasseringa av jødene. Prestene gikk ut etter gudstjenesten med menigheten bak seg, og gikk utover jødekvartalet, satte fyr på husene, og drepte den som prøvde å komme seg ut. Det var jøder, det var prestene som førte an. Det var jo Jesu fiender, det var jo Jesu mordere. Det var en velgjerning overfor Gud å ta seg av dette krapilet, vet du, og gjøre enda på det. Så det er jo det som vi har opplevd, og om ikke det skjedde akkurat i vår by, så har det skjedd i mange andre byer i Romania. Ja. Og i Polen, der førte de jo an fra kirken. Alt som. Og i Russland så var det kosakkene, og det var også religiøse mennesker som skulle ta jødene, for de hadde drept Jesus. Hevntanken fra de såkalte kristne har gjennom tidene resultert i at hundretusener av jøder er blitt drept. Det første korstoget mot Jerusalem startet i år 1096. Korsfarerne drepte i løpet av et par måneder 12 000 jøder i Tyskland, før de i det hele tatt begynte på veien mot Jerusalem. I Spania i 1492 ble 300 000 jøder drevne ut av landet. Disse ville ikke la seg døype. 30 000 av de jødene som ble tvangsdøypt, ble senere henrettet. 60 000 ble drepne i Russland fra 1918 til 1921, og i Norge hadde vi lenge lov som nekta jødene adgang til landet. En del nordmenn var også ivrige angivere når nazistene skulle utslette det jødiske folk. Og dette er bare noen få av de utallige jødemassakrene som har blitt utført i Europa. Allerede i år 1215 erklærte paven at alle jøder skulle bære gult merke for å kjennes igjen. Så nazistene sin merking av jødene før og under andre verdenskrig var en gjentaking av historien. Men under denne krigen nådde de groteske jødemassakrene sitt klimaks. Ja, det var tusenvis av jøder som flykta fra tyskerne. Først kom de og fløy over, og så skjøt de med maskinpistolene på befolkningen som gikk i gatene, som ikke hadde klart å skjule seg. Da forstod vi jo at her var bare én ting å gjøre, og det var å rømme. Så det var etter vi var kommet oss vekk, så kom jo tyskerne. Og da tok de fatt på alle jødene som var igjen på disse distriktene. Og da hadde jeg en søster og mann med mannen, og så et lite barn. Og de ble tatt, og så ble de altså jaget, som de kalte det, til konsentrasjonsleiren. Da gikk de med hendene bak sånn, og så fikk de i hele tatt ikke gå av veien eller noen ting. De måtte bare gå og gå med vaktene ved siden av seg. Og så svogeren min, han fikk oppleve det samme som jeg. Skoene hans, de gikk i stykker. Og han prøvde å gå barbent, men det var jo ikke lange veien før han var så sår og blodig på føttene sine at han klarte ikke å gå. Og så ba han disse vaktene å skyte seg. Og det gjorde de. Så lot de han ligge på landeveien. Og søsteren med det lille barnet, de fortsatte. Så var det vinter, og det var natt, og de skulle overnatte i løe. Og om morgenen så var det frossen ihjel begge to. Eldstebroren og faren min, de kom, og søsteren, de kom i konsentrasjonsleir. Og de overlevde som gjennom et under. Og den andre broren, han havnet også et sted i Russland. Jeg vet ikke hvor han var. Men han har jeg aldri sett igjen. Og den minste broren, han er et sted i Romania nå. Vi har ikke hatt kontakt med han på mange, mange år. Så jeg vet ikke om han lever, eller om han ikke lever.
Siddi greide å komme seg vekk fra nazistene. Hun flykta fra Romania, gjennom Stalingrad og til byen Ufa i Ural. Ja, jeg ble gift med en polsk jøde som trodde at konen hans var omkommet under krigen. Så vi ble gift i Russland, sånn som de hadde det sånn kommunal vielse. Så jeg fikk denne datteren, og vi levde nå i 5 år der. Ja, jeg var der i 5 år, men hun var bare 2,5. Hun ble født i 43, jeg kom der i 41. Så reiste han i forveien til Polen. Etter krigen? Etter krigen, ja. Den var ferdig, så det var slutt. Og så skulle jeg komme etter, men det var umulig å komme seg på lovlig vis, og jeg måtte kjøpe meg ulovlige papirer, og så kom jeg med noe av gårde, men det nå bare et Guds under at jeg kom igjennom dette her, for det var bare, når jeg i dag snakker med jøder i Israel og forteller hvordan jeg kommer ut, så vil de bare ikke tro det. Men det er den hånden som har vært holdt over meg hele tiden, som er i dag, når jeg ser meg tilbake, så ser jeg at fra begynnelsen og inntil nå, så har den hånden vært med meg uten at jeg visste det. Siddi og dattera hennes begynte på den lange og harde veien fra Ural til Polen. Ja, da var vi jo i sånne godsvogner som det hadde vært hester i før, full av lus og lopper og veggelus og all slags kryp som krøp omkring. Vi var 40 stykker i hver vogn. Ikke hadde vi varme, og det var i november-desember måned, og det var altså så kaldt, og det var så fælt. Og hun små piken min, hun hadde ei pelslue på hodet, og den tok hun ikke av en hel måned. Så når vi da endelig var kommet gjennom alle disse sperrene, og hvordan jeg kan bare ikke tro at det er sant at jeg kom meg ut. Så når vi havnet da i Polen, så var det en tysk dame som stod på perrongen og tok imot flyktninger, for hun hadde et rom som hun kunne leie vekk. Og vi havnet hos henne. Så hun på denne vesle jenta, hun var jo inngrodd i skit, vi hadde jo ikke en vanndråpe. Så hadde hun sånn balje, så hvit emaljert balje. Og så sier hun, nå varmer jeg vann. Og så bader vi. Det gjorde vi. Så når jeg skulle tømme ut vannet, så viste det seg sånn stor runding, en svart runding inni baljen. Og det var lus. Og det var det der de små jenta gikk med en hel måned. Mannen til Siddi var i Polen i flere måneder før Siddi og dattera kom til landet. Han hadde vært sikker på at den tidligere kone hans var drept i krigen. Siddi leita etter ektemannen sin i lang tid i Polen uten å finne han. Men så kom en kamerat av ektemannen med en beskjed. Ja, han kom og satte seg ned, og jeg så det var noe så rart med han, for han var så veldig alvorlig, så jeg spurte, hva er det for noe? Jo, jeg skulle bare komme og gi deg beskjed om at han hadde funnet igjen konen sin. Ja, han var kommet dit og hadde funnet henne. Og så hadde han skrevet til han stedet til meg. Ja, det var en natt hvor jeg lå og gråt hele natten. Og den mannen, det var en veldig kjekk og grei kar, og jeg var veldig glad i han. Så, men jeg forstod det. Henne var han gift med på jødisk vis. Hos rabbiner med alle disse her skikken og baldakin og greier sånn, som de pleier å ha det blant jøder. Med meg var han bare gift, skrevet inn i en bok.
Siddi kom seg til en amerikansk hjelpeleir i Berlin. Norske myndigheter tilbød 400 av disse jødene en ny start i Norge. Men jeg traff den norske amerikaneren i denne leiren som jeg var. Og det var det hyggeligste og fineste mennesket jeg hadde truffet i hele mitt liv. Og det var bare, jeg kunne bare ikke begripe at det var mennesker som var slik som han. Og så når det tilbudet kom fra Norge, så tenkte jeg, hvis menneskene i Norge var noenlunde slik som han, så kunne det kanskje gå an å prøve å leve videre. Jeg hadde jo dette barnet, og det var jo så om å gjøre for meg at hun i hvert fall fikk leve videre. Jeg selv gikk nå med selvmordstanker. Jeg visste bare ikke hvordan jeg skulle gjøre det. Men jeg gikk og meldte meg på. Men som sagt så var det opptatt. Men da denne familien falt ut, så kom selveste underdirektør, han norsk-amerikaner, og banket på og sa, nå er plassen ledig, du skal bli med, dere skal bli med. Så vi kom til Norge på denne måten. Og etter å ha vandret iblant knyttete never, hatet og spyttet på fordi jeg var jøde, fordi jeg var en Jesu morder, så kom jeg til et land hvor jeg møtte mennesker som elsket jøder. Jeg kunne ikke begripe det for mitt bare liv. Hvem i all verden kunne elske jøder? Ikke det at de tålte de, men at de elsket de. Det var så fantastisk at jeg kommer aldri til å glemme det. Aldri til å glemme det. Ja, vi havnet heldigvis etter litt omkalfatring, så havnet vi i Kristiansand. Siddi Deutsch kom til dikteren Henrik Wergeland sin fødeby, Kristiansand. Henrik Wergeland var en ivrig forkjemper for jødenes sak i Norge. Siddi fikk en dag høre et av diktet hans gjennom radioen. Ja, jeg hadde jo ingen anelse, jeg har aldri hørt dette navnet i mitt liv før. Men jeg husker første julaften i Norge i 1947. Da hørte jeg et dikt som ble lest opp, som Henrik Wergeland hadde skrevet, og det diktet het Jøden. Og jeg hadde jo bare vært 4 måneder i Norge, så jeg forstod jo ikke helt alt. Men det som jeg forstod, det var det at det var en gammel jøde som hadde banket på i et kristent hjem en julaften for å bli sluppet inn, for det raste en snøstorm ute. Men disse kristne mennesker kunne ikke slippe inn jøden, for det var på en hellig julaften. Og jeg hadde jo opplevd mye rart fra den kanten, så for meg var ikke det rart at ikke de ville slippe inn jøden. Men det rare var det at den jøden, han hadde funnet et lite barn i sneen. Og så når de ikke slapp han inn, så tok han det inn for bringa under frakken sin og prøvde å berge det, men om morgenen var de stivfrosne begge to, både han og barnet. Og så viste det seg at dette barnet hørte til i det hjemme hos disse menneskene som ikke hadde sluppet han inn. Så det forklarte litt grann av mentaliteten til denne mannen når han kunne skrive slike dikt. Du hadde en spesiell opplevelse med en fra Kristiansand, en som heter Salvesen. Ja, etter jeg var kommet til Kristiansand og kommet til Rom. Og så var det en dag det står en eldre mann utenfor døren og banker på med hatten i hånden. Så jeg åpnet og spurte hva han ville. Jo, han hadde helt siden han var en liten gutt drømt og bedt om at han måtte få lov å ta en jøde i hånden. Ja, noe så fantastisk hadde jeg aldri hørt i mitt liv, og jeg kan inntil i dag ikke glemme denne mannen. Og det for igjennom meg, jeg som stod i skolegården, og de ville ikke ta meg i hånden fordi jeg var jøde. Her står det en æret borger av dette landet som jeg var kommet, og så ville han ta meg i hånden.
Vad var det disse menneskene eide som kunne elske jøder? Hva hadde de opplevd? Det måtte jo være noe helt radikalt. De måtte ha opplevd i sine hjerter som kunne elske jøder. Etter hvert så gikk det opp for meg at skulle det være redning for meg selv. Om jeg skulle komme meg ut av denne fryktelige situasjonen som var inni meg, så måtte jeg prøve den samme veien som disse menneskene har gått. Og den morgenen jeg lå på mine kne for første gang i mitt liv, og tok dette navnet i min munn i form av en bønn. For før, når jeg gikk forbi et kors, så spytta jeg. Men den morgenen, når jeg ba den vesle bønnen, at er det sant, Jesus, at du er jødenes Messias? Er det sant at du kan komme inn i hjertet mitt, ta ut hatet og gi meg fred? Så kom inn i mitt hjerte. Og gjør dette underet, for var det noe jeg lengtet etter? Etter all ulykke, etter all savn og smerte og bitterhet og hat. Var det noe jeg lengtet etter, så var det fred. Sidi tok et dramatisk skritt den gangen. Jesus Kristus hadde stått som selve symbolet for de kristne sin trakassering av jødene. Denne personen hadde fått noen tilhengere som tok en grusom hevn. Korset og Kristus, død og forfølging var ei og samme sak for jødene. Men nettopp denne Kristusfiguren hadde Sidi Deutsch valgt å tro på som sin Gud. Sidi talte nå om Jesus Kristus som selve kjærleiken. En vanvittig påstand for jødene. I 1950 drog hun for første gang til Israel. Da hun fortalte at hun var blitt messiansk jøde, møtte hun enda en gang forakt. Nå fra sitt eget folk. Hun ble sett på som en forræder. De trodde jeg var gått over til fienden. De trodde at jeg var blitt en jødefiende. Jeg var blitt antisemitt, jeg også, siden jeg trodde på Jesus, siden all antisemitisme bunner i dette Jesu navnet. Det er liksom roten til alt som de har opplevd av elendighet og forfølgelse, i hvert fall siden kristendommen er blitt til. Det vanskeligste for Sidi var å fortelle om trua si til bror sin. Og jeg møtte han da jeg var der i 1950. Og når jeg fortalte dette her, at jeg trodde på Jesus, da sa han det at han kunne gladelig skyte meg på grunn av min tro. Bror til Sidi vil i dag helst ikke kommentere denne spesielle hendinga. Han forteller i stedet om sitt eget forhold til kristendommen. Das hat mich nicht interessiert. Das hat mich nicht interessiert. Ich bin geboren Jude und bin geblieben Jude und werde sein Jude. Und sterben als Jude. Aber ich bin nicht der Faschist. Ich bin kein Chauvinist. Aber eins ist bei mir, ich bin geboren mit dem jüdischen Glauben. Mit dem bleibe ich. Ich werde überhaupt nicht, in meiner Meinung nach, braucht ein Mensch sein, wie so er ist geboren. Und ich werde trotzdem, wenn es heute kommen würde, zu nochmal dasselbe, würde ich mich eher lassen als schießen, anstatt ich soll lieber gerne glauben. Mein Glaube ist der jüdische Glaube. Ich bin nicht fromm, aber ich bin ehrlich. Auf Wiedersehen, Litraot. Sidi går i dag i en messiansk menighet i Haifa. Mange jøder sier til henne at enten er du ikke jøde, og da kan du tro på hva du vil, eller så er du jøde, og dermed skal du forkaste Kristus. Når jeg tror på den største jøden som har levd på denne jorda, hvordan skal jeg ikke være jøde? Og når du tar en katt og kaster han ut i vannet, kommer han ut som en hund? Når en jøde går i vannet, kommer han ut som en ikke-jøde?
Han kommer ut som en jøde. Vi de messianske jøder. Vi tror på Jesus, at han Messias. At han jødenes Messias. Han måtte først komme for å sone for synd, vår synd, og så kommer han og henter oss siden. Men det den samme Messias som Israel venter på, som vi venter på. Vi har jo følelsen av at vi plutselig et par-tre tusen år tilbake i tiden. Tel Aviv. Vi skal begynne reisen vår til denne travle byen ved Middelhavet. Tel Aviv svært moderne og vestlig preget, og de fleste som drar til Israel planlegger som regel et døgn eller to i Tel Aviv. Byen populær både som badested og som handleby. Det også gode valgmuligheter når det gjelder hotellstandarden i Tel Aviv. Fra det moderne Tel Aviv skal vi bevege oss tilbake i historien. Vi skal til Caesarea, en times kjøring nordover fra Tel Aviv. Dette romerske amfiteatret satt opp rundt år 20 før Kristus. Det var Herodes den store som startet gjenoppbyggingen av Caesarea. I denne byen døpte Paulus den første ikke-jøde til Kristus. Det var den romerske høvedsmann Cornelius. Fra Caesarea skal vi slå følge med noen av de mange nordmenn som reiser til Israel. Vi skal se litt på det de opplever på en slik tur til det hellige landet. Solen skal ikke stikke deg om dagen, ei heller månen om natten. Haifa nord for Caesarea Israels største havneby. Denne fjellheisen fører oss et stykke opp i Karmelfjellet.
Bibelen forteller at det var her profeten Elia utfordret de 450 Baal-profetene for å vise dem at Israels Gud var den levende Gud.